Şeyda. Evet, güven şıkkısı C. So... Som de fleste. Kanskje, muligens. Kanskje. Har fått med seg, så... Så det går veldig mange rykter og litt sånn spekulasjoner rundt omkring nå. På sosiale medier og sånt. På grunn av noe jeg la ut på sosiale medier. Som jeg kanskje burde spart meg for, selvfølgelig. Den tar jeg på min kappe. Men det er sant at jeg og Victoria gjorde det slutt lite grann. Vi har bestemt oss for å på en måte gi det en ny sjanse, og så vi sammen igjen. Vil du komme og si noen ord, du også? Din jævla hore. Hun var utro. Dagen. Den dagen kommer nok aldri, dere. Neida. Men hun skuffet meg lite grann, det gjorde hun, men vi trenger ikke å gå inn på det. Du blir helt tullete, Isabel. Vi må jo si noe! Jeg klarer ikke. Det er jo en dust. Du kan jo spørre om jeg vil være kjæresten din, ja. Faen, ass. Du var kjæresten din? Oi! Jeg skal tenke på det. Greia er at jeg var litt kjapp på avtrekkeren med sosiale medier. Og jeg på en måte delte det der hot girl summer-greien og sånt, da midt i det her, når jeg på en måte var veldig lei meg og sånn. Så det var typ før jeg hadde slått opp med hund, så slo jeg opp med deg på Instagram story. Vi har hatt noen dager nå hvor vi på en måte har snakket, blitt enige, gitt hverandre ultimatum, så jeg har bakket deg. Så det er jo sikkert bra. Hvordan lager man sånne her videoer, hvor man liksom... Jeg skjønner ikke. Jeg klarer jo ikke å være seriøs. Vi klarer ikke å være seriøse, men det er fordi at det er ikke så seriøst lenger. Det går bra nå, det går bedre nå. Jeg fikk en mensenpose i dag, så det var veldig hyggelig. Jeg føler det var liksom sånn litt sånn unnskyldpose også. Ikke fremstil meg som om jeg har vært utro. Nei, hun har ikke vært utro, som jeg vet. Faen, jeg skulle hatt et eget TV-show, altså, for da... Nei. Jeg pakket alle klærne til Victoria, og nå ligger alle tingene til Victoria nede i boden her. Så, svaret på det alle lurer på, ja, vi slo opp. Ja, vi er sammen igjen. Dette ble jo bare to idioter som sitter og snakker til et kamera og ler. Nå har jeg vært single i snart en uke. Er du syk i hodet ditt? Jeg slo opp med deg, jo. Det er poco loco. Nå skal dere få se min mensenpose. Roser. Smilefjes, for det har ikke vært så mye smilefjes her i huset på en stund. BMS, faen. Dei, faen. Ok, så vi har smågodt. Au! Er det krampe? Nei, ikke hår! Åh, legg muskelen min, faen! Åh, jeg legger, jeg trodde det var her, jeg. Ja, den tok der også. Ja, det var karma, faen. Tamponger. Safari-kjeks. Vafler. Blåbær. Nam nam, tusen takk. Soja. Soja? Soja selv? Grunnen til at jeg også hadde lyst til å lage denne videoen og være litt sånn ærlig med dere og bare ikke late som ingenting, er jo fordi at jeg føler jeg har lyst, jeg liker dere veldig godt. Dere er liksom en del av livet mitt også, så det er liksom rart for meg, og jeg har alltid, og det er jeg fortsatt også, jeg har alltid vært liksom veldig åpen og ærlig med følgerne mine.
Og da, det har jeg fortsatt lyst til å være. Så når jeg har liksom, altså livet er ikke en dans på roser hele tiden. Altså man krangler, man driter seg ut, man, altså alle, vi er mennesker begge to, man driter seg ut, eller hva? Tatt fra den klokeste på jorda. Ja da. Liksom være ærlig med dere og liksom bare fortelle det som det er, at ja, vi har det dritt noen ganger vi også, selv om det ser ut som på sosiale medier at vi har det perfekte forhold, og vi får kommentarer sånn, hvis dere slår oss, så tror jeg ikke på kjærligheten lenger, og liksom sånne ting. Og da er det viktig å vite at alt er ikke perfekt hele tiden. Det er viktig. Og akkurat nå så er vi litt sånn down, og så skal vi opp igjen da. No, no. Lucifer! Jeg tror det var Lucifer som fikk deg til å ville komme tilbake, faen. Du vil ikke, det er ikke meg, det er liksom Lucifer og alt det gode for å være sammen med meg. Har du fått noen rare DMs etter at vi slo opp, liksom? Nei. Ikke, oh my god, jeg har fått så mange. Jeg tuller. Ok, så da konkluderer vi bare med at det skjedde. Sånn er livet. Det er viktig å tilgi, men ikke forget. Hvordan er den? Forgive, but not forget. Forgive and forget. Ikke end. Nei, nei, man skal huske. Du kan ikke huske på alt det vonde folk har gjort deg i løpet gjennom hele livet ditt. Eller sånn som elefanter husker alt. Så hvis de møter et menneske som er slemt med dem, så husker de liksom ansiktet i det mennesket, og da kan de drepe det mennesket. Når, hvis de møter dem sånn 20 år etterpå, liksom. Ja, det er godt. Visste du det? Jeg er elefant, faen. Du som egentlig var med det mest desperat på det, for da det går så mye spekulasjoner. Victor er ikke vant til det. Alle avisene har ringt meg i hytt og pine, og du har til og med fått noen telefoner. Så nå, ja, så der, vi bare, nå legger vi den død, tenker jeg, alle sammen. Så går vi videre i livet. Ja.